Taulov var en av de få norske kunstnere som i sin generasjon, som i 1892, etter mange reiser bosatte seg permanent i Frankrike. Han var venn med blant andre Auguste Rodin, Claude Monet og Paul Gauguin, og ble på denne måten en viktig formidler mellom Frankrike og Norge. Samtidig spilte snøbildene hans og motivet fra Akerselva en viktig rolle i utviklingen av norsk kunst. Bildene hans kjennetegnes av asymmetri, store snø- og vannflater og høye horisonter. Og her kan vi se en tydelig innflytelse fra japanske tresnitt. Visste du forresten at Fritz Taulov samlet på japanske tresnitt?